alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er mat på lørdag. Vi skal wokke. Wok er en kjempeenkel middag hvis du har alt det du trenger, og det tar ikke lang tid å sette sammen eller lage i det hele tatt. Det som er så fint med wok er jo at du kan bruke absolutt hva du vil. Du kan luke ut det du ikke liker, bruke mer av det du faktisk liker. Det er så utrolig... Hva heter det? At du kan liksom tilpasse det. Tilpassbart, er det et ord? Hvis ikke, så er det det nå. Vi har valgt å vise dere en wok som vi synes er veldig god, og det du trenger, det er... Vi har litt asiatiske nudler her. Det er sånne kjempekjappe som koker på 3 minutter. Genialt. Vi har litt ytterfilet av svin. Så har vi rød løk, rød paprika, sukkererter og champignon. Og sausen vi skal bruke er teriyaki-saus. Det er utrolig godt. Man kan helt sikkert lage den fra bånda selv, men i dag så har vi valgt å gå for den som går kjappest. Av det her så kommer vi helt sikkert til å få rester, og det blir lunsj i morgen, så da gleder vi oss allerede til lunsj i morgen. Nudlene koker på ovnen bak meg, og jeg har satt på woken med litt olje, og skal nå steke kjøttet. Det eneste av grønnsakene Pia og jeg skal ha opp i nå, er soppen, fordi resten vil vi ha skikkelig crunchy, så det putter vi ikke opp i før på slutten. Så da slenger vi opp i soppen, og så lar vi det steke sammen med kjøttet litt før vi har opp i sausen. Pia og jeg er litt sausglad, og særlig siden vi skal ha det her som restelunch i morgen. Så tar vi litt godt med saus. Så skal vi la den sausen bli varm og blande seg godt med kjøttet og soppen før vi har oppi løk. For den skal bare koke, eller vi skal la løken være oppi et par minutter bare før vi tar oppi resten av grønnsakene, og da er det så å si ferdig. Nå skal vi ha opp i resten av grønnsakene, og de skal bare blandes inn, og så skal vi over på benken igjen og blande inn nudlene. Da bare heller vi, pass på at vi treffer da. Ellers så blir det søl og klin. Så blander vi sammen. Som dere ser så blir det her ganske mye mat. Så det her er nok fint mat til 4 personer, eller middag til 2 og lunsj til 2 som vi skal ha. Og da er det bare å spise og kose seg. Den sausen er bare helt fantastisk. Det var våres wok. Fortell oss hva dere liker å ha i deres wok, så kanskje vi får et forslag til neste gang. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!